You did it. We're going to Norway. We're going to paradise. Kjære alle landsmenn. Vår vei ble tuftet på en enkel idé. Hvordan trygge det lille landet vårt I en stadig farligere verden. I don't know if I would feel safe outside of Norway. Mennesket som funnet omkommet var smittet med en unik mutasjon av Yersinia pestis-bakterien. Bakterien som ga oss svartedauden. Jeg synes jeg var så høy feber. FHI sier at bakterien muterer hele tiden. 2-3 ganger til dagen. Jeg har aldri sett en bakterie oppføre seg på denne måten. Men jeg synes det veldig rart at alle de bevisene som lett tilgjengelige, det bevis som støtter opp om at alt det grusomme som skjer I Norge, det kommer utenifra. Mange mennesker kommer til å dø I Bergen på et halvt år. Ja, det det jo ingen som vet. Det faen ikke bra nok. Now listen, I'm worried about you. You need to just drop everything and get out of Bergen. Det du antyder at svartedauden ikke kom til Norge utenfra. Ja.